må bli et eget land! Hva skal vi med resten av dette landet? Østlandet, for eksempel? Facebook-gruppen Bergen ut av Norge trender voldsomt på sosiale medier. Hva er det de ønsker å oppnå? Vi vil ha Bergen ut av Norge. For vi er ikke fra Norge, vi er fra Bergen. Det er noen som brenner et norsk slag. Akkurat en murstein inn gjennom vinduet. Det er veldig ubehagelig å være her nå, så stemningen har snudd veldig fort. Kom deg ut av Bergen, Ræva. Vi må sette ned foten for resten av Norge. Bergen er nødt til å bli hjemme. Hva tenker du om at bergenserne nå går til valgjordene? Dette er et sjokk for Norge. Statsministeren har fortsatt ikke vært ute på banen. Hva skjer, Vegard, med Melodi Grand Prix? Det aner jeg. De må jo ha en egen fra Bergen. Da, også, det blir jo brann. Ja. Det blir Fana, det blir Loddefjord, det blir Puddefjord. Får du til å stemme ja til løsrivelse? Forsvinn. Jeg snakker kun med Bergenspresse. Vi gir alle ikke-bergensere 48 timer til å forlate nasjonen Bergen. En slepetau har blitt stjålet. Er det noen som er sjef for Bergen her? Gjenta, dette er meg. Rabarbra. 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 Jeg vil ikke dra fra deg. Du må! Du er ikke trygg her! Du, send meg noen snaps. Få igjen døra! Vi må dra! Jeg elsker deg! Det siste nå er at Bergen har annektert deler av den norske marinen. Hva er det som egentlig er på gang i Bergen nå, Nora? Hit, ikke lenger. Det er den klare beskjeden som venter dem som nå forsøker å ta seg inn i Bergen. Området her er Vi har mistet kontakt med reporter i Bergen, men nå får vi inn noen ganske voldsomme bilder her som viser at en del av Bergen er på vei vekk fra Norge. Vi har vel aldri opplevd før at en norsk by har sprengt seg løs fra fastlandet, i hvert fall ikke i Norge.